Konsekvenser, hva vil varmhet føre til intetgjøre tvil? Du må overskjønne. Du må knuse noen egg for å lage eggerøre. Grunker, gryn, bos eller gull er koppen halv tom eller koppen halv full. Mentalitet, leve som en asket, nådeløst vers. Hva som står på bordet, og hva må du overhalte?